Sånn, ok. Nei, men la oss se litt på hvordan vi kan bruke en NTC. Og det er jo der man bruker en metode som kalles trepunktskalibrert krets. Det som er gjort, og det er visstnok ikke Svein Atle som har funnet på det her, det finnes i litteraturen, men det er muligens en litt smartere, enklere måte han har gjort det på, og det er Svein Atle sin måte jeg skal gå gjennom i dag, da. Termistorer. Vi kan se litt på de forskjellige først. Det er en oversikt i boka. PTC-motstand som vi har sett på nå. Positiv temperaturkoeffisient. NTC-motstand. Det er negativ temperaturkoeffisient. Og så er det som jeg nevnte, at PTC-motstand er dyrere enn NTC-motstand. Og her er litt sånn om temperaturrangen til NTC, PT100 og litt forskjellig. Vi trenger ikke å se så mye på det. Det står her at den NTC, den negative, der står det minus. Skal vi se. Minus på temperaturrange, accuracy, linearity, long-term stability er pluss. Men sensitiviteten får den jo to på, så det er veldig bra. Det betyr jo at han er brattere enn PT100 og PT1000 for så vidt. Vi ser at vi har en PT100 som vi har sett så på i forrige time og i går. Og så har vi også en PT1000, og så finnes en N9000 også. Og de har jo forskjellige fordeler. Ser det ut som at range er positiv, accuracy, linearity. Stabilitet, jeg er ikke helt sikker på hva som går i det. Internasjonale standarder er jo en pluss på de. Temperatursensitiviteten ser vi at PT100 er relativt lav. PT1000 litt høyere. Ja, vi skal ikke se noe mer på det. Men vi kan se noen plott på det. Ser sånn ut. Så ser dere den NTC-en, 1 kilo, det er den blå prikken. Ikke sant? Den går negativt, den NTC. Når du øker temperatur, så minsker. Og du ser den er veldig bratt, så den er veldig følsom. Og dere ser PT100 er den prikka linja som går på skrå oppover der. Dere ser at den er litt ulinær når den gasser på den også, mens den PT1000 så jo veldig linær ut. Ligger under. Ja, hvis det er den riktige. Nei, vent litt. Er det PT100 der? Er den helt ned? Ja, det er PT100. Ja, den er jo veldig linær, men den ligger helt der nede, ja. Så det er PT1000 er den streken, den er også veldig linær og fin. Det er den, og det er den NI1000 jeg så på. Den så jo litt ulinær ut. Og, men da ser du at alle de der går oppover. Og de er jo linære og fine, de vi har sett på. I hvert fall den vi har sett på. Men vi har en NTC der som er ganske fet. Skal vi se, den skal vi prøve å bruke da. Ja, PTC hadde jo den formelen der. R0 ganger 1 pluss alfa T. Og R0 der på PT100 er 100 ohm, mens på 1000 jeg antar det er 1000 ohm hver. NTC-motstanden, den har den formelen der. A ganger E oppe i B delt på T. Det er sånt som blir oppgitt i databladet. Men så gjør man vel litt annerledes, skal vi se. Ja, A og B er jo konstanter, og T er temperatur. Jeg tror den endres litt typisk. Skal vi se. Hvis man sier at R er A, man tar rett og slett en testpunkt i det plottet. Jeg ser at det er noe som kalles B25 til 85 grader. Det er vel mellom 25 og 85 grader.
Der bruker man den B-konstanten der. Og hvis den kalles da en R, som måles for den temperaturen. Ja, nå skal vi se temperaturen. Det gjøres det her. Og si at man har en referansetemperatur, TR, og så i det området der, og så finner man da en RR, en referansemotstand som måles der. Så man har R står for resistans i temperatur, RR er referanseresistans, VTR, T aktuelle temperaturen, og TR er referansetemperatur. Og her står en forklaring av B. B25-85, det er B-verdien som man har konstant mellom 25 grader til 85 grader. Så det var riktig det jeg sa. Men så kan vi omforme den her litt sånn. Se hva som er gjort her. Her har vi vel tatt R delt på R, ikke sant? Og da får A er jo ganger på begge, og så får B25-85T minus B25-85 delt på TR. Er dere med på den lille justeringen der på formen? Skal vi se hvor vi skal ende hen. Her har vi endt oss der. Så dere ser, den formelen der er den som brukes. Man har en referansetemperatur, og da har man ved den temperaturen målt en referansemotstand, og så har vi den aktuelle temperaturen, og vi varierer temperatur, som står ved siden av. Så vi har den formen, er vel den som beskrives. Da henter vi databladet RR og B25-85 og TR. Og da ser vi at det eneste som er ukjent da, er temperaturen. Og den ser jo ikke helt god ut, for det er ganske så ulinært det her. Ok, er dere med? Så har vi en eksempel på en NTC-motstand. NTC LE100 E3202 JB0. Det er fra Vichy. Der er R referanse RT. Den er to ja, RR mener. Den er 2 kilo ohm. B-en er 3528 Kelvin. Og TR er 298,15 Kelvin. Så den er målt, RR er målt med TR. Og da ser vi, da vet vi de tre utom den aktuelle temperaturen. Ok? Og hvis vi plotter den som funksjon av temperatur, fra 10 grader opp til 40 grader, så ser den sånn. Ganske ulinær. Ok, men nå skal vi... Det er det elementet som vi skal bruke, tror jeg, når vi skal se på den målebroen. Så her har vi motstand. Her har vi den målebroen som vi skal se på. Da ser vi her at den NTC-motstand, jeg vet ikke om dere ser at dette er en vanlig målebro, for den tegner litt annerledes. Men ikke sant, den her går jo derfra til dit og ned til jord. Så man kunne like å ta tegnet det her derfra og ned dit, og derfra men gjennom R1 og ned til jord. Så ser vi at vi har en splitt mellom R3 og R2 der, og så har vi en splitt der mellom RNTC og R1. Vi er vant til å se NTC eller PTC. Da pleier den ofte å stå her nede på R2, ikke sant? Men det her handler jo om polaritet, ikke sant? For når ting øker her, hvis vi har den i den øvre, så blir jo den nedre spenningen, og når den øker, så minsker jo. Men når den minsker, så vil den minske. Så ved å putte den i den øvre, i stedet for nedre, så har man på en måte invertert fortegnet. Så da vil en økning i temperatur gi en økning i spenning. Jeg vet ikke om dere ser det. Så derfor er den plassert der. Og så har jeg flyttet litt på det her, så det ser litt sånn annerledes ut.
Men ok. Så skal vi prøve å gå gjennom hvordan det her er utvikla. Det er en trepunkts kalibreringsmetode. Det er rett og slett at jeg tar meg og tvinger til forsterkninger sånn i målbroa, altså det med denne oppampen, til å være motsatt, altså for den ulineariteten i MTC, så at totalt blir lineær. Skal vi se. Så hvis vi ønsker at selv om vi har en sånn RMTC på venstre side, som går på skrått nedover sånn, så ønsker vi å lage en målebro med den, sånn at VO går lineært og fint oppover. Så det er målet. Og det gjøres rett og slett ved at de her, det punktet, og et punkt midt i, og et punkt her oppe, kalibreres. Så man skviser til den her, sånn at den kombinen av en ulinær målebro og en ulinær transducer vil utligne hverandre. Ok? Så MTC-målebro, sånn som det der. Så kan vi omforme den til den der. Ser du at det er den til høyre, der har den rett og slett, i stedet for å ha VRF der, VRF kommer jo inn på plussen, sant? Så er det en spenningsdeling ned til minus. Og da kan en bruke TVNeng der, så at ved bias er det den der spenningsdeling inn der, og så har en RP som på en måte blir TVNeng-motstand. Så det er jo en TVNeng-ekvivalent som er der nede, og så har den der selve spenninga der oppe. Men vi vet jo at ved bias er jo da R2 delt på R1, hva som står der, R3 pluss R2, ikke sant, det er spenningsdelinga der, ganger VRF, det er ved bias. Så ved bias ikke, den er kobla i utgangspunktet til VRF. Og så vet vi jo at den omformen der er R2 ganger R3 delt på R2 pluss R3. Det er denne RP-er. Da har vi lov til å gjøre den omkoblinga der. Greit, da tar vi den til høyre videre. Da ser vi at, ja, vi ser det her som jeg sa. Ved bias er det R2 delt på R2 pluss R3. Det er spenningsdelinga. Og RP-er er parallellkoblinga. Så det er TVNeng på en måte. Av den spenninga som er på minus. Dere er med på den? Enig? Ja. Og A i den her, den kaller vi for 1 pluss RF delt på RP. Det er litt interessant, for hvis dere ser her, så er det RF. Vi ser at det er en del på tilbakekoblinga. Sånn? Tilbakekoblinga er jo RP delt på RF. Og én del på tilbakekoblinga, det er jo typisk når en har veldig høy, eller ideelt sett uendelig forsterkning, og negativ tilbakekobling, så vil jo da forsterkninga, men det er riktignok forsterkninga ifra inn på pluss. Så det er VRF som ser den forsterkninga der. Ikke sant? Dere er med på det? Én pluss én del på tilbakekoblinga, det er jo den forsterkninga som pluss når du går inn på, men nå skal vi se, men så har du jo nå har vi også en spenningsdeling inn på plussen, som er R1 delt på RMTC pluss R1. Men den spenninga som kommer inn på plussen, den ser den her en del på tilbakekoblings. Ble det komplisert? Så det er bare en definisjon der. Det er ikke at det her er ikke sagt at A er forsterkninga til VRF til VO. Det er ikke fra VBIAS til VO, men det er bare definert som en forsterkning i den her. Og da tror jeg at skal vi se. Ja, da kommer de der. Da har vi VBIAS-formelen, den spenningsdelinga, RP-formelen og A-formelen. Da skal vi se hvordan det her ser ut. Da kan vi sette opp den der.
Og det er jo satt opp ut ifra superposisjon, ikke sant? Først så setter vi på VRF og jordet ved bias. Og hvis vi setter en spenning på VRF der, så ser vi at det blir R1 delt på R1 pluss RN pluss C, som er spenningsdelinga. Skal vi med på den? Og så går den inn på plussen, og den spenningen som går inn på plussen, den vil være blir forsterka opp med en del på tilbakekoblinga, så 1 pluss RF delt på RP. Skal vi se hvordan det der ser ut. Ja, det er A. Ikke sant? Og husk at hvis dere ser nederst der, A er 1 pluss RF delt på RP. Så peker jeg her, hvis dere ser. Den her er vel litt uen. Så den litt ned. Så står her peker. Ok. Det første leddet her, det kommer ifra det VRF, og det er spenningsdeling di. Så her er spenningsdelen. Men fra inn på plussen og ut til VO, så er det jo en tilbakekobling RF og RP. Den er jorda. Da er det én. Altså én del på tilbakekoblinga er jo én pluss RF delt på RP. Okay? Det er jo A. Okay? Så vet vi at hvis vi i neste omgang tar V bias og gjorde den der, så vet vi at jord på plussen, det er bare når det er ideell oppamp, så er jo det bare null spenning. Da får vi virtuell jord på minus. Og når vi går inn der, så vet vi jo formelen at da er det minus RF delt på RP. La oss se på den der. Her står det minus, og her står det A minus 1. A minus 1. Det er 1 pluss RF delt på RP minus 1. Så tar vi den bort der. Så det er RF delt på RP igjen, som er RFP. RF delt på RP minus. Ser dere at den stemmer? Er det noen som ikke er enig i at den formen er? Trenger vi en runde til på den? Det er bare litt sånn kanskje litt tåkelegging for å forberede neste skritt, for man ønsker å ha den på den formen der. Den A-en her ønsker man skal defineres på den måten der. Og da blir det jo det som står der, og spenningsdeling på den der. Så det er jo egentlig ikke noe annet enn en balansert. Nei, en differensialforsterker. Altså det er jo egentlig bare en differensialforsterker, men med en NTC inni der. Så hvis dere kobler den der til når vi så på differensialforsterker, så vil dere se at det er dønn lik. Det er akkurat det samme. Ok, den formelen her skal vi se litt videre på. Vi har en ulin... Ja, vi kan konkludere med at det her er en ulinær funksjon. Vi har ja, nei, skal vi se. Den av ja, nå ser vi RNTC-en står der nede. Okay? Det er R1 delt på R1 pluss RNTC. Så det er en ulinær funksjon av RNTC. Men det er en bevisst ulinær. Altså, nå skal vi bruke den ulinariteten der til å motvirke den RNTC-ulinearitet. Ok? Det er liksom hele ideen her. Og da bruker man en trepunktskalibrering. Og det gjøres på den måten. Skal vi se. Vi har inndata. Da har vi minimumstemperatur, makstemperatur, og så har vi en V-referanse. Og så har vi NTC-data for den NTC-motstanden som vi har.
Og så har vi området som vi ønsker, den skal, spenningsområdet på utgangen. Det handler jo om følsomhet, ikke sant? VO min og VO maks. Okay? Det er designparametrene her. Så det første vi gjør, det er å finne middeltemperaturen. Okay? Og det er jo T min pluss T maks delt på to. Ikke sant? Da har vi funnet T middel. Så har vi den. Og så finner vi VO middel. Og det er jo på samme måte. Vi har VO maks ut, og vi har VO min ut. Og da vil jo VO min pluss VO maks delt på to være middelspenninga ut. Okay? Og da er tvikinga begynner jo da. Skal vi se, ta den litt mer opp for oss her. Bedre. Men så setter vi inn i formen for NTC, så vi finner RNTC minimum. Og du husker på at for å få minimumsmotstand, så må vi ha maksimumstemperaturen. For denne går jo andre veien. Så RNTC, med der vi putter inn T maks, der får vi RNTC min. Det er jo direkte oppgitt av det vi får vite. Her har vi elementet, datablad, så leser vi ut formen, setter inn i formen. Og så får vi det her NTC min verdi. Og så har vi RNTC maks, som er RNTC med T min. De to henter vi direkte ut ifra. Og så tar vi også middeltemperaturen og setter inn og regner ut RNTC middel. Da har vi de tre NTC-verdiene. Vi har de tre temperaturpunktene som de motstandsverdiene gjelder ved. Og så har vi i tillegg tre nå, tre output-spenninger. Ok, vi starter med den formen der som vi står på og sitter om i stad. Så finner vi minimum, og det er jo ved å sette inn. Det er bare RNTC som vi justerer på her. Når vi setter inn RNTC maks, og den står under, så får vi jo da VO min spenninga, ikke sant? Den er motsatt proporsjonal. Og det her er jo for å, ikke sant, når NTC-motstanden går nedover når temperaturen øker. Men nå ordner vi sånn at spenninga på utgangen, den øker når NTC-motstanden går nedover. Ser dere den? Det er to minus her som blir motvirka. Egentlig er det samme som jeg nevnte i stad. Okay. Temperaturen går opp. NTC-motstanden går ned. Når NTC-motstanden går ned, så går spenninga opp. Og da betyr det at spenninga går opp når temperaturen går opp. Okay. Da har vi det vi ønsker. Så nå har vi funnet formel gitt med NTC-motstand, og da har vi funnet minimumsspenninga. Setter vi inn middelmotstand, så får vi middelspenninga. Og setter vi inn minimums-NTC-motstand, så får vi maks output-spenninga. Da har vi tre formler der. Og så skal vi forlange at den her VO-middel, den skal være lik den der. Husker dere at vi hadde en grense hvor vi skulle hen, og en grense hvor vi kommer fra. En minimums output-spenning, en maks. Og så regner vi den pluss den delt på to. Det blir jo midt i. Nå sier vi at den midterste skal være lik den som vi har regna ut ifra den der temperatur. Her ser vi at vi har to formler. Vi har den formen her. En halv VO min pluss VO maks. Den skal være lik nå. Den her som er A ganger R1 delt på R1 pluss RNTC middel ganger VRF minus den her. Det er tvikingen. Det er der vi skviser dem sammen. Nå har vi låst det i enden. Og så skviser vi inn
midtpunktet. Da får vi den linjen der. Nå ser vi at vi har den linjen lenger opp der. Den, hva skal vi se. Vi og midt, den er da A gangen halv. Altså, hva har jeg gjort da? Og så er jeg gjort da. Hva har jeg gjort da? All av det om. Ja, det er en del på en pris. Det er hvordan det er noe litt omformet, så jeg ikke helt ser. Vi om vi om, jeg lurer på om det er de to som brukes, skal vi se. Er det de to som summeres? Ja. Og da får man den og den. De summeres. Og da kommer de da på utsida. Og så, for det er en halv som ganges med, så derfor forsvinner totallet. Og så står den igjen med det leddet der. Og det leddet der som summeres. Tar A-en på utsida. Den er en del på R-en på maks. Og her er min. Så summerer dem. Så avgangen på. Ser dere også, som er gjort der? Altså man forlanger at denne VO-middel skal være lik den her. Det betyr at det vil fortsatt den her da. Så skal være lik. Og så putter man det her da inn i den her halv, den snittformen her. Som får det. Så her på den siden så tror jeg vi om middel blir å komme inn etter hvert på neste side. Ja, det der, ja. Så der er de to skal være lik, og det der ved å sette dem lik, så kommer fram til designformen, skal vi se. Så man har de to der, og da, hvis de skal være lik, så eneste forskjellen der, er jo det som står inni der. Ok? For begge har jo minus A minus 1 ganger ved bias. Det står jo bare det her opp og nede. Og så har man ganger A, det er på begge, og ganger ved rett er på begge. Så det er den som står der. Skal vi se? Og da står vi igjen med at den ligningen der. Og så er det jo litt sånn. Jeg rydder litt opp i den. Da får vi det først. Og så får vi det, og så skal vi se. Ja, så langt kom vi. Det er litt opprydding. Og så, nå ser vi at vi har, står vi igjen bare med de her, vi står igjen med R1, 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 og så er det NTC middel, NTC max, NTC min. De tre vet vi jo, men vi vet ikke R1. Og så blir den her ryddet opp til, ja, det kan diskuteres hva begrepet rydde er. Det er satt på felles brøkstrek. Da får den den. Og litt opprydding, så får den litt mindre. Og ja, da er den i mål. Da ser vi at R1 skal være middel NTC-motstand gange minimum og maksimum summen minus to ganger minimum og maksimum delt på minimum pluss maksimum pluss middel. Så det er formen for å regne ut denne R1. Så ved å sette den R1 lik det, så tviker man det her inn. Så har man de to der, skal vi se. Så skal man bruke det til å regne ut hva, for nå vet vi jo en formel for R1. Så nå kan vi tenke at nå vet vi A. Nei, vi vet jo så vidt ikke det. Vi vet NTC max og min. Og vi vet en formel for R1. Og nå skal vi finne formel for de andre. Hvis vi tar VO max minus VO min, så får vi den formelen som står til høyre. Jeg vet ikke om dere ser at det stemmer.
Den er A minus 1 gang V bias. Den er felles. Den forsvinner i en sånn minusformel. Og da står den igjen med D, og så kan jeg endre det til den. Da har vi formelen da for A. Så den forsterkningen er det vi må ha. Da tar vi V om maks minus V om min, delt på V-re. Og jeg ser at det er litt sånn, men det kommer fram faktisk til et sett her med formler som gjør at det her fungerer. Så tar den utgangspunkt i den der. Jeg ser det samme formlene som vi tar utgangspunkt i hele tiden. Og hvis den justerer på den, så kan den endre på det at V bias, den spenningen, jeg husker at det var den spenningsdelings, den som var der nede. Den får den formen der. Og så velger vi R3. Vi har en frihet her, så vi kan velge R3. Og der er det anbefalt kanskje å bare sette den. Skal jeg lukke, eller? Så ingen hører meg, så behøver vi kanskje det. Det går bra. Litt action i bakgrunnen. Vi kan velge R3, så den settes til 10 kilo. Det er jo den motstanden som er borti her. R3. Den settes til 10 kilo. Så har vi formen for R1, som er gitt av de tre verdiene på RNTC ved de tre temperaturene. Og så velger vi den til R3, og da må vi finne RF og R2 og VRF. Starte med den, og så vet vi at V bias, det er jo R2, det er jo spenningsdelingen der. Så da ser vi at R2 må være denne R3 som er 10 kilo, delt på VRF, delt på V bias, minus 1. Og så hadde vi en formel for V bias oppi der, og VRF-en går vel kanskje igjen, den er vel kanskje, ja, nå skal vi se. Vi må jo ta for gitt at vi har veit. Jo, VRF var vel en designparameter, så vi visste NTC-verdiene, vi visste temperaturverdiene, vi visste VO. Så VRF var vel også en av de tingene vi visste. Og nå har vi en formel for V bias der oppe. RP, det er jo parallellkoblingen R2 og R3. Så der har vi den. Når vi vet R2 og R3, så kan vi regne ut RP. Og da vet vi at A, en annen formel for forsterkninger, er 1 pluss RF delt på RP. Skal vi se. Og da vet vi, ja, A fant vi ut i stad. Så nå vet vi A minus 1 RP har vi der. Her må vi selvfølgelig repetere, for det blir jo fryktelig masse. Sånn, men jeg skal. Ja, det synes jeg det er to nå, så. Men det er vel sånn det ser ut. Skal vi se. Se meg i mål. Ja, det gikk litt for fort. Så her er i hvert fall formlene vi kommer frem til. Vi har input-data her øverst, og så vil vi regne ut R1 her, regne ut R2 der, og RF der. Så har vi det samme hele greien. Ok, men det var litt omfattende. Ok, men jeg repeterer det og ser på det i morgen. Men det skal jo selvfølgelig ikke kunne utlede det her. Så det er jo bare, jeg tar det litt mer på hvordan det er laget, men jeg kommer frem til da, de der. Og det er en tweaking, altså det er rett og slett en kalibrering som gjør at, så vi skal se at det her fungerer faktisk ganske bra. Og labben på mandag, tror jeg er akkurat for den her. Ok, la oss også kikke litt på den i morgen. Greit, men det er pausa og ferdig. Skal ta og ja.